Hei, og velkommen til del 4 av dette kurset i NovaPoint. I dag så skal vi se på hvordan man lager et veikryss, og hvordan man lager gang- og sykkelvei. Det vi da må begynne med er at vi må ha to veilinjer. Så vi kan begynne med å lage de. Har jeg laget to oppgaver fra før av. Okay. Det som er litt viktig nå når vi skal lage veilinjen for sekundærveien, er at vi trekker den forbi hovedveien. Og for å finne hvor hovedveien er, så tegner vi den først ut. Da viser den som en linje her. Så kan vi tegne sekundærveien litt forbi senterlinjen. Ok, da har vi to linjer. Da kan vi gå i NovaPoint. Så må vi først bygge de to veiene vi har. Så
så kan vi ta og vise de sammen. Da ser vi at de møter hverandre, men det blir ikke noe kryss ut av at de bare møter hverandre. Så det vi gjør da er at vi bruker en kryssveiviser, og den må alltid kjøres fra sekundærveien. Altså den veien som går inn på den veien du skal lage kryss mot. Så velger vi primærvei. Her er det sånn at hvis vi har flere plasser at denne veien møtes, så må vi velge enten første eller siste. Dersom det bare er en gang at de møtes, så er det alltid første som skal velges. Her viser det bare hvor det kommer ekstra linjer mellom de forskjellige veiene, og hvilke flater de kobler seg til for venstre, høyre og bruddlinje. Så er det sånn at man kan redigere kurven i krysset ved å enkelt bare endre radiusverdiene her. Det trenger vi ikke gjøre nå. Så bygger vi først på nytt hovedveien. Lukker den, og så bygger vi sekundærveien. Lukker der, og da har vi fått et ferdig kryss. Det vi skal se på da, er hvordan vi legger til gang- og sykkelvei og busslomme. Det tenker jeg vi bygger på hovedveien. Måten vi legger til det på er at vi går inn på tverrprofilene. Så trykker vi først med venstre museknapp på en av de blå linjene, deretter med høyre museknapp. Så får vi opp en oversikt der vi går inn på veioverflate. Her er det ganske enkelt sånn at den øverste delen beskriver venstre side av veien, og nedre delen beskriver høyre side. Og her er det da verdier som viser hvordan vi vil at veien skal bygges. Så hvis vi endrer på de verdiene, så blir veien bygget på en annen måte. For å legge til en busslomme, så går vi her på skulder. Så setter vi inn en delflate 2. Går vi inn her. Og vi ønsker at økningen av bredden i veien skal begynne ved profil nummer 10. Men bredden må settes til 0 helt i begynnelsen. Og så vil vi at økningen skal gå frem til profil nummer 20. Da skal den ha nådd full bredde på 3 meter.
så skal busslommen være 40 meter lang, så da setter vi 60 der. Det skal være 3 meter bort dertil. Så skal han ned igjen mot 0 på profil 70. Her setter vi helningen til arv. Da bruker han den samme helningen som ligger i høyre skulder 1. Trykker vi på bruk, og da beregner han nye tverrprofiler. Ok. Går vi ut. Nå ser vi at veien er forsvunnet. Det er ikke noe problem. Vi bare bygger den på nytt. Der ser vi at det har kommet opp en busslomme. Så skal vi legge til en gang- og sykkelvei. Går inn på samme måte i veibeskrivelsen, men her så går vi på høyre side og setter inn tilleggsflater. Nå er det sånn at alle disse delflatene her, de har forskjellige egenskaper. De vi skal bruke nå er delflate 3 til 6. Kan vi fjerne den flatebeskrivelsen. Så skal vi da, her må vi jo da gå fra profil nummer 0. Så er det en endring på grunn av busslommen som vi har laget, som kommer ved profil nummer 10. Her må vi også da sette inn alle profilene der vi har endringer på grunn av busslommen. Helt til slutt så setter vi bare et profilnummer som er høyere enn lengden på veien. Det første vi må gjøre her er å lage en grøft mellom hovedveien og gang- og sykkelveien. Så da skal den ha så flaten nedover på grøften skal ha en bredde på 1,25. Ved profil nummer 10 skal han fremdeles ha det samme. Men fra 20 til 60 så skal han ha 0, for der ligger jo vår busslomme. Så skal han opp igjen til 1,25. Helningen her skal være 1 på 4, så da bruker vi minus 0,25. Så for å gjøre det litt enkelt for oss selv, så kopierer vi denne. Limer inn på de andre, sånn at vi har profilnumrene klare. Slipper vi å lage de om igjen. Det neste her, tillegg 4, det er grøftebunnen.
den skal være 0,5. Den også skal være 0 dersom busslommen vår er. Helningen her er 0. Så må vi få denne grøften vår opp igjen, og da må vi ha en positiv helning. Til slutt så må vi ha selve gang- og sykkelveien vår. Da trenger vi ikke disse, for den skal være samme bredde hele veien. Den kan vi sette til en bredde på 3 meter. Helningen her kan jo selvfølgelig ikke være så stor. Så den setter vi til 0,025. Det må være noe helning på den for at vi skal få vekk vann. Da kontrollerer vi at alt er riktig her. Ja. Trykker bruk. OK. Og bygger på nytt. Da har vi fått en vei med både busslomme og en gang- og sykkelvei som går inn til den, sånn at folk lett kan komme seg til den fra bussen. Så det var det jeg tenkte jeg skulle vise